I denne videoen så skal vi se hvordan vi kobler til høyskolen sitt nett hvis man ikke er på campus. Og vi skal også se litt på filutforskeren. Når man skal koble til høyskolen sitt nett, så går man bare på startknappen, og i startmenyen velger Viscosity. Da kobler man til høyskolens gjennom VPN. Blir bedt om brukernavn og passord. Trykker bare OK. Nå kommer det opp en melding om at jeg er koblet til høyskolen sitt nett. Da går jeg til startmenyen og velger filutforsker. Den lille pila til høyre her gir meg en hurtig tilgang. Men jeg går bare rett på vanlig filutforsker. Da kommer jeg inn i filutforsker. Her har jeg hurtig tilgang, altså de tingene som jeg bruker oftest vil komme opp her. Jeg kan også koble til mapper som jeg ønsker, sånn at de ligger her. Under der så har jeg da denne PC-en. Så har jeg da vanlige ting som så skrivebord, My Music, My Pictures og videos og så videre. Det som før heter Documents heter nå brukernavnet ditt. Og så har du den lokale disken C. Hos meg nå så dukker H-stasjon, K-stasjon og P-stasjon opp. Hvis den ikke gjør det, så nå går jeg tilbake til skrivebordet, minimerer den, så ser vi. Her er en hurtig tilgang til fellesområder, som gjør at jeg da får koblet opp disse stasjonene, hvis det ikke skjer automatisk. For at dette skal skje, så må du være koblet til med VPN. En kjekk funksjon er det at når jeg nå står på hurtig tilgang her, så får jeg opp en liste av de siste brukte filene mine. Det er en veldig handy funksjon, selv om det er bare en liten endring i forhold til det som vi har hatt før. Ellers så ligger de ofte brukte mappene mine også her. Hvis jeg nå for eksempel, nå har jeg My Pictures liggende her, hvis jeg nå vil ha en annen mappe inn der, så hvis jeg nå går for eksempel på K-området, så går jeg inn og finner en mappe som jeg vil ha, som jeg har hurtig tilgang, høyre klikker jeg på den, og så fest til hurtig tilgang. Da vil den komme i hurtig tilgang-menyen, og være klar så at jeg kan bare klikke på den neste gang, i stedet for å navigere meg langt inn i en filstruktur. Ellers så er filutforskeren stort sett sånn som den har vært før. Det er et par ting som er greit å vite, sånn som hvis du for eksempel skal legge til en ny mappe, så hvis jeg nå skal gjøre det, skal vi se hvis jeg nå går på desktop, skal legge til en ny mappe her. Da ligger det under hjem, og her finner jeg en ny mappe. Jeg kan få den funksjonen her oppe også. Se den ikonen der. Og da er det bare å gi den nye mappe. Da er det bare å gi den nye mappe et navn. Hvis det er andre ting som ligger på for eksempel hjemmenyen, delingsmenyen, her kan du for eksempel komprimere mapper, og visningsinnstillinger. Hvis det er ting her som du ønsker å ha hurtig tilgang til her oppe, så kan du da velge å lage snave til det der oppe. Så nå går jeg på for eksempel del, så høyreklikker jeg der det står zip, og så velger jeg legg til vertelinje for hurtig tilgang. Og da dukker det opp på denne vertelinjen her, så at jeg slipper å gå ned i disse fanene for å finne akkurat de funksjonene jeg bruker. Det kan jeg gjøre også på for eksempel kopier, klipp ut, lim inn. Men som regel så velger jeg personlig å bruke hurtigtaster som Ctrl-C, Ctrl-V for å kopiere og lim inn. Det er vel egentlig de store endringene i forhold til den nye filutforskeren. Det meste er likt, noen små endringer.